5, 4, 3, 2, 1. You killed me once, mortals. That will not happen again. Kneel before me. Orb. Okay, Lancelot. I'm gonna suck the shot. The last. Prefer to edit that. Nah, it's so good. But I can feel it now. Orb Earth. Zempress, not at all. Charge for X then. All of that. Get a crap. Nasta. Nasta. Tror vi nettopp alt etter. Ja. Nå gjennom det kommer. En kommer igjen. Så utenfor, gå inn. Så står utenfor. Oni. Kjem flere igjen. Masse ads. Hva faen det er? Jeg tipper alle ble jævla avledet av Oni. Inn i midten. Lugger, hold on. Masse ads. Dere som har beam på dere, står slik at den løper gjennom. Neste. Der ads. Masse små ads. Stor rand, er det ikke det? Nei. Snart stor rand. Det er ends igjen, Har fortsatt neste. Små altså. Jeg fikk ikke råd. Ut. Ta Dominator nå! Pass igjen. Nå snur vi oss sånn som vi sa. De spiller. 4, 2. Jeg så ikke neste. Ford. Det er en gruppe med spyrelse. Vi må ta noe til mulig.
Osten kan jo boble ut av den driten her eller? Da går jeg foran og så kunne skole meg. Får en charge. Legg neste charge i siden. Espen, hva tenker du? Hvor står du foran? Du står den, så står du foran der. Hvor er du med? Du må flytte bossen. That's. Tristan. Tonta boss. Charge. Flytte bossen, eller? Kan soke neste. MLG er bak. En annen sok med solene. Ta sok. Vi unngår å få charge inn i midten. Vi skal ikke ha flammer inn. Det er bra, hold fort. Passer på orb. En som tok orb i midten. Da har jeg tasse to. Nå skal vi gjøre minuten. Ikke ta traffene. Neste. Kom til midten. Kom til neste. Kom til midten. Ja, neste. Pass for prøv. Hvor er det? Pass på å gå ut nå da, med den buddy-buffen. Debuff, AOE debuff om 2 sekunder. Vær klar til å springe. Du med debuffen her ute. Kom opp. Kom bak. Neste. Ernest, ok, han er etter det. Angel, du må bak. Ikke der. Jeg bomma, jeg er bra. Tar du neste? Jeg har neste. Ja. Neste. Ta noen hold fokus. Neste. Less hands. Angel, hva driver du? Neste. Nye souls. Hva heter det? Jeg er ganske sikker på at dere kan overlappe dem der, bare de ikke treffer hverandre. Det er faktisk hva du skal gjøre. Få pulla inn han, du. Shadow Vault da, hva er du? Souls. Souls. Ikke glem interrupts nå, folkens. Kan ta neste. Souls har byttet portalen nå. Ok, nå har jeg snart sånn der AOE-greier. Nå. Store. Souls. Souls. Jeg klarte å gå ut. Ja, og jeg nå. Pass på. Ut.
För alla byter på. Ska bak. Bombs. Nästa. Ja, nästa. Jag måste fokusera på båda boss. All in boss. All in boss. All in boss. All in boss. Need left. Boom!